Hva skal du få meg? Hva heter det for noe? I vegen til himmel, så ja, får du gjennom å ta imot Jesus i hjertet ditt. Halleluja. Jeg kommer nok til å havne inn veien, jeg tror jeg. Ja, men det er jo derfor jeg har kommet til deg nå, og sendt Herre som måtte kjøre hjemme fra da og da. Ja. Og det var for å nå deg, det skjønte nå. Nå har han brukt mine føtter til å styre den bilen, og til rattet til å styre det ut her. For å vite for deg i dag, du skal bare si ja, du ordner han resten. Jeg må nå jobbe selv, og det er det faen ikke... Men nå skal du høre, det er ikke vår Herre, det er ikke vår Herre som får inn pengene. Penger? Det går jo mat. Ja, hva hjelper det å gå til helvete etterpå? Nei. Ja, men altså, det er naturlig opphav alt sammen, tror jeg. Nei, det var Herre som skapte meg, men hva han har gjort med deg, vet jeg ikke. Men... Nei, jeg kommer fra apekatterne, da. Jeg er ikke i tvil om det. Nei, det gjør ikke jeg godt. Besøker du de slektingene nede i dyreparken i Kristiansand, du da? Ja. Det gjør ikke jeg i hvert fall. Han må ikke like en strekk, da. Jeg skal hente Bib. Nei.